la réfléchir. Klokka er 10 på halv. Drømmer jeg, eller? Jeg kan ikke se, jeg filmer. Jeg bytte opp en utrømme, for jeg hadde ikke gitt oss hvilken hensyn det var ute, egentlig. Jeg gjorde det likevel. Nei, du drømmer ikke. Ok, pass, jeg skal gå nå. Jeg kan prøve å slå deg. Jeg skal ha røde løper her. Jeg kan prøve å slå deg, sånn det får vondt. Vekk! Tør du? Spurt bort deg. Nei. Herregud! Du greier dette, kom igjen! Det kommer vi!